Jeg Guro, og med meg I dag så har jeg med meg Robin. Han kokk, som dere ser. Hvordan man steker hel kylling. Så velger jeg å hive inn litt sitron. Opp over kyllingen. Hei, og velkommen til Nova Twins. Jeg Guro, det her Robin. Og det her serien Kylling med Robin. I dag så skal vi lage video nummer to, som hvordan å dele opp en kylling. Vi har en hel kylling her, som kjøpt I Sverige. Det ikke den beste kyllingen til det her, har jeg fått høre. Fordi den litt sånn tynn og sliten. Men vi får gjøre det beste ut av det. Robin skal vise oss hvordan vi gjør det her. Vi skal da få ut vinger, lår og bryst og skroget som vi skal lage kraft på senere. Så vær så god. Yes. Jeg har ikke noe mer å gjøre. Nei. Så vær så god. Takk. Da har vi en hel kylling her. Den ligger flott på benken. Det første vi skal ha ut, det låret. Lårene. Da begynner vi pent med å ta et snitt akkurat mellom låret her. Her ligger brøstet, her låret. Det noen måte å gjøre det her feil på? Liksom, ja, det det jo for så vidt. Men det ikke så lett å gjøre feil heller. Hvis du, bare det, du skal følge bein hele veien. Og du skal følge sånn som nå, skal vi bare ta et snitt her, og så skal vi følge et ledd. Bare skjære I leddet, da har vi låret ute. Og så da, når vi skal ta ut brystet, så det bare å følge beinet. Og så jeg kunne klart det sånn for meg selv? Ja, ja, det går fint. Og så eneste som da igjen, det hvor mye eller lite kjøtt som ligger igjen på beinet, når du ferdig med å ha gjort dette her. Det beste jo da lite som mulig. Lite som mulig, selvfølgelig. Ja. Men da tar vi et lite snitt ned her. Vi skjærer ikke I kjøttet, vi skjærer bare I skinnet. Da ser du det ligger en sene her, det sikkert ikke så lett å få med der, men det ligger en sene her. Ja. Nå kommer det makabre. Nå skal vi bare knekke det ut. Ok. Den jo død, så det går greit. Den død. Her, nå har vi bare knekt låret ut. Hvis du ser her nå, skal vi se, skal vi ta bort hinna. Så ser du her, ligger leddet. Der skal vi bare skjære ned. Ok. Skjære ned I leddet. Nå har jo du sånne fancy kokkekniver og sånn. Ja. Sånne kniver som ikke jeg har. Ja. Men det her går med en helt vanlig kniv, liksom, så lenge han skarp. Han må være skarp. Skarp, skarp. Det viktig. Ja. Skarpe kniver. Der har vi første låret ut. Ja. Ha dem så skarpe som mulig. Det greit. Og ikke så store kniver. Nei. Ikke de største kjøkkenknivene du finner. Nei. For det litt sånn pirkearbeid og litt sånne ting. Så ta en sånn størrelse som dette her. Dette en 18 cm kokkekniv. Den helt suverent til dette her. Da det samme her. Knekke leddet ut. Det kjenner du med en gang når det gir seg. Du ser leddet her. Så jeg inn her. Og rundt leddet. Dette absolutt best hvis du har en fersk kylling. Ja. Så. Der har vi den. Ferdig. Da går vi over til vingene. Da skal vi fortsette med vingene. Da det samme prinsippet som med lår. Da skal vi bare finne leddet. Og det kjenner du hvis du tar tommeren din helt øverst I, altså dette her vingen. Hvis du tar tommeren helt øverst her og vrir vingen litt rundt. Litt sånn kneskål-type. Litt kneskål-type. Så finner du leddet. Det litt mer vrient å finne akkurat her. Okay. På vingen enn det på låret. For dette må du lete litt etter. Men hvis du ser her, så sitter leddet der. Ja. Da bare skjærer du det rundt. Så har du hele vingen her da. Ja. Så blir det jo det samme på andre siden. Så.
Der har vi det. Da skal vi ha ut brøstfilene som ligger her på siden, nedover her. Og har denne her har jo vært frossen, så dette her har trekt seg litt tilbake. Mm. Men I hvert fall her ligger jo hele brøstfilen. Mm. Hvis du kjenner på toppen her av kyllingen, så kjenner du et bein. Ja. Yes. Vi skal ikke skjære I beinet. Det kan godt ta et lite snitt her for å bare komme gjennom hinna. Mm. Men vi skal skjære på hver sin side av det beinet for å komme for å få ut hele brøstfilen da. Mm. Og her også det viktig med ikke så alt for stor kniv, for dette litt sånn mikk. Ja. Her lønner det seg å ta tida liksom, altså det her ikke noe som trengs å liksom en sveip og så det løst liksom. Absolutt ikke. Her bare jobber du deg inn til beinet, så jobber du deg nedover. Man leker litt sånn kirurg, kanskje? Litt kirurg. Så jobber du deg nedover. Bare følg bein og sener. Mm. Så nå så ikke dette her den rareste kyllingen vi har å jobbe med. Men I hvert fall, her har vi fått ut et brystfilet da. Så. Det ligner jo på sånn man kjøper I butikken, så... Ja, men igjen som jeg sa, altså, prøv å kjøpe en litt kvalitet på kyllingen. Stangekylling, landkyllingen derfra, den veldig fin. Ja. Den får du fersk I butikken, og den stor og god å jobbe med. Ja. Og da det mye lettere å få fine, flotte filéer også. Ja. Og som låret, det ikke så farlig, for der skal du bare ta I et ledd. Mm. Men akkurat på brystet, så vil du ha en broilerkylling, da, kan du si. Det her hadde jo ikke vært noe man hadde brukt på en restaurant, for eksempel, nei, for å servere et kyllingbryst som litt sånn... Nei, denne her hadde ikke kommet gjennom noe kvalitetskontroll på noe restaurantkjøkken. Nei. Det ganske sikkert. Kvalitetskontrollen hos Norway Twins ikke like grei. Her kommer alt igjennom. Ja da. Ja, nei, men altså, det det smaker jo kylling dette her også. Ja, det ikke det. Nei. Så hvis det dette her du får tak I hjemme, og, så bruk for all del det, og det smaker jo kylling, og det smaker like godt som en hvem som helst kylling, men I hvert fall sånn enkelheten å jobbe med da, så det bedre med en fersk kylling som ikke har vært frossen, og litt større. Ja. En halvannen kilo bør de bortimot ligge på da, for at det skal være lettest mulig å jobbe med da. Den kyllingen her begynte på cirka 1,3, og som vi har nevnt så var den frossen. Så legg litt mer penger I det og kjøp fersk kylling, folkens. Ja. Så gjør vi bare det samme på andre siden. Sånn. Der har vi kyllingfilet nummer 2. Så har vi skroget. Som du ser her, så det ikke så mye kjøtt igjen på skroget. Mm. Men det fortsatt mye smak igjen på skroget. Ja, så ikke kaste. Nei, man tar vare på det. Ta vare på det. Kunne det ha blitt lagt tilbake I fryseren? Eller bør man lage krafta sånn med en gang? Med en gang. Kok krafta med en gang, og heller frys krafta, hvis du vil ta vare på det. Okay. Altså en kraft, den ordner seg selv. Ja. Så det bare å sette på, så la den stå I 2 timer for eksempel. Ja. Og så ikke, trenger du ikke å tenke noe mer på den. Nei. Men ikke kaste det I hvert fall, og så har du ikke tid til å gjøre noe, så det jo greit. Men I hvert fall det blir en veldig god kraft. Ja. Mm. Da har vi delt opp kyllingen vår. Robin har gjort en veldig fin jobb, mye bedre enn det jeg kunne klart I hvert fall. Så har vi da fått vinger, kyllingbryst, lår og skroget til kraft.
den här var ju som sagt frossen, så därför så skyllade vi kyllingen för vinter. Väldigt gott och så torka över med papper. Det kan du måste göra oavsett om du köper frossen eller färsk kylling. Ta så vask det bara skyll i vatten och bara tork det gott. Skyll ja. Också inne i kyllingen. Ja. Alltså vi jobbar ju med rå kylling här. Vad är det något tips du har som det är värt att huska på sån? Ja, så det är I alla fall några regler man bör gå efter och det är att tänka på den skärfjöl du brukar. Ja. När du har brukt en skärfjöl till detta här så måste du vaska den för du gör något annat men helst ha en skärfjöl till kylling. Det är väldigt bra att ha det. Men inte börja att kutta några grönsaker eller någon annan typ av kött på detta här. För detta här är som sagt rå kylling och det är synd att säga det men det kan vi aldrig vara 100% säker på va för att säga det sånt. Så det är enaste som kan ta bakterier och sånt detta är varme och tänk säkerhet folkens. Ja. Så då säger vi bara tack till Robin igen för att han var med på och lärde oss hur vi ska dela kylling. Så ses vi nästa vecka. Hello.